checked out, everything's faded on your love. 5 sekunder igjen av overtallet. Knas, Sørvik, og så mister de. Oi! Den soleklar. Den det. Soleklar. Hei, hei, hei! Og så her, og så det full fart over Kristiansen! Hei, guys! Se på! La det gå! Igjen! Ah, det koker! Det blir bare mer minutter. Kom igjen, boys! Se på! Kom igjen! Det var bra. Ja, det var bra, boys. Kristiansen og Bonsaksen.
helt fra egen zone. Røste Fossen, Tommy Kristiansen setter fart på mål. Pucken går på Søbar. Ja, så Hallum der først på den første returen. Og Tommy Kristiansen slår den forbi Søbar. Og så rollen snudd. Ja.